Det så deilig. Med den klassiske Eurovision-fanfaren som åpner, så stemningen satt. Velkommen tilbake til Adresse Wien. Vi samles igjen for å evaluere årets Eurovision-bidrag. 7 nye land skal nå opp til vurdering. For det jo greit å ta en liten titt på hva slags musikk Jonas Love og Norge skal konkurrere mot i mai. Og årets faste panel tilbake i det jeg antar storform. Vi har med oss Kevin Vågenes. Ingeborg Heldal. Og Stian Staysman. Og så til hovedgjesten. Han komiker med i BMI og har podcasten Blåtur her på NRK og adressedebutant. Hjertelig velkommen til Olav Svarstad Haugland! Jeg var ikke klar over det før nylig. Hvor glad du i Melodi Grand Prix og Eurovision? Altså, jeg kjempeglad i Eurovision. Hva det å ikke like, egentlig? Det høyt tempo, god musikk, bare god stemning. Og jeg har fulgt med på Eurovision siden Stig van Eyck. Det liksom første minne jeg har. Ja. Har sett på hvert eneste år. Hadde en liten dupp i ungdomsperioden der jeg så på med mine 2 kompiser. De likte det ikke så godt. Jeg satt der og var sånn, nei, det ikke bra i det hele tatt. Det ikke bra i det hele tatt, dette her. Og så fortsatte det, og nå har jeg 3 barn. Vi ser på det sammen. Og her om dagen så gråt datteren min da Milo ikke vant. Og da så jeg på kona mi, og vi bare, yes. Vi har gjort noe riktig. Vi har gjort noe riktig. Dette bra. Men hva tenker du nå om å ha denne rollen å sitte her og bedømme bidragene? For jeg regner med at du har jo synset mye fra sofaen. Ja, vi pleier å vente til adresseprogrammene før vi hører bidragene. Så da jeg fikk vite at jeg skulle være med her, så måtte jeg bare, ok, da må jeg begynne å høre. Ja. Og jeg synes mye kommer kanskje til å bli litt sånn der, ikke så musikkfaglig kanskje. Litt mer den der trebarnsfaren, sånn der, hva det de holder på med, type synsing. Ja, det også sterk synsing i Eurovision. Og noen må ta den rollen også. Ja. Så jeg gleder meg veldig. Litt redd, men jeg gleder meg mest. Stemmer det at du har hatt en jakka på før, Stian? Det helt korrekt. Ja, det har det. Ja, jeg synes det var noe kjent. Du så sånn sint på meg i sted da vi gikk forbi hverandre. Du skal bruke den, ja. Jeg håper det noen som legger ut sånn who wore it better. For det noe sånn adresse Rotterdam eller et eller annet. Du har vært med før i hvert fall. Ja, du har sikkert fått noen kostymelager her på NRK. Det dem som har sørget for at jeg ser representativ ut. Veldig ofte. Ja. Det godt. Men vi har også med oss en annen gjeng i dag som skal bedømme disse bidragene, og det en nydelig gruppe med Esk-entusiaster som sitter i folkejuryen. Og her har vi med oss aller først Marie, 37 år fra Andebu, vernepleier og podcaster i Singelkrisa. Hei. Og så hei Krister, 26 år fra Farsund, som jobber som overingeniør i skatteetaten. Det første gang i folkejuryen. Og Lise også med, 41 år fra Melhus utenfor Trondheim, lærer og rådgiver. Hei Lise, velkommen. Og så mannen har hatt leder for folkejuryen og anmelder Eurovision-låter her i NRK. Jim, velkommen skal du være oss. Vær så god. Ok, Marie, hva vil du si din musikkprofil i Eurovision? Altså, hva slags låter det som fenger deg mest? Det skal være fengende, det skal være modulasjon, det skal være sceneshow, det skal være sånn at jeg bare, wow, dette gøy, og at jeg kan synge med. Ja. Det elsker jeg i Eurovision. Men du sånn som, når du ser finalen, du på fest og glad og gøy, eller det stille? Det må være stille. Jeg har sluttet å dra på fest på de kveldene der, fordi jeg må høre, og jeg må kunne se hva som skjer. Så det bare meg og en venninne. Vi sitter med sendeskjemaene, og vi vurderer låt etter låt. Og det masse godteri og litt vin, og vi elsker det. Bare oss 2. Stille og rolig. Ja. Og Krister, du kaller deg selv for Eurovision-nerd. Altså, koser deg med musikken året rundt. Men det noen sjangere du synes problematisk i denne konkurransen? Ting som bråkete. Altså rock, metall, det klarer jeg ikke egentlig. Så jeg veldig glad i fest og moro, men hvis det blir for bråkete, så liker jeg det ikke. Egentlig. Nei, da blir det sånn. Men hvordan det med Esk-entusiasmen i skatteetaten? Urovekkende dårlig, egentlig. Vi burde hatt mer Eurovision i skatteetaten. Kanskje vi skulle hatt en egen Eurovision-etat i Norge, det synes jeg da. Men ja, det kunne blitt mer. Ja, men jeg tror Eurovision-fansen heller ikke så glad i skatteetaten, så det går litt. Det henger litt i hop da. Lise, hva det som skal til for å få tolleren din i kveld, tror du?
Og da må det være noe som fenger, det må være et refreng som jeg husker. Det må gjerne være litt pyro, litt glitter. Ja, show. Ja, jeg håper du finner noe du liker i kveldens bunke, og nå skal vi se en oversikt over de bidragene vi skal ta for oss den neste timen. Og her ser vi Aserbajdsjan, Luxembourg, Frankrike, Albania, Tyskland, Israel og Kypros. Og da starter vi bare med Kypros, da, som i år sender britisk-kypriotiske Antigoni inn i konkurransen. Og hun er en artist som mange først og fremst kjenner fra Love Island sesong 8. Kom inn dag 17 og røyk dag 25. Ja. Nitrist. Ja, det er trist. Men det er ikke den exiten der som har skapt reaksjoner hjemme på Kypros. Det er musikkvideoen til årets bidrag Jalla Jalla. For det er nemlig noen som mener at hun her maler et usant og litt sånn harry bilde av kypriotisk kultur og historie, og at det er respektløs. Mens resten av Europa ser jo på høy splitt og posering med bil og tenker, det er jo akkurat derfor vi drar dit. Bedøm selv, her er Kypros. I'm dancing on the table, baby. Shake my hips to a tiff daily. And there you are, Jala. Follow me into the music. Let's dance the night away. I wanna play with the rhythm, moving left, right. And good night, so shake your shoulders, hips too. Tika-taka, 1, 2. Let your body move. Hear the beat of the drum, got you feeling alive. Melody of the song, got you hypnotized. Getting lost in the rhythm, but it's never enough. Might just have you falling in love. Oh, they want jala, jala, they want jala. Jala, jala, they want jala. I'm dancing on the table, baby. Shake my hips to tip the daily. Jala, jala, they want jala, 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 jala. Jala, jala, they want jala. Jala, jala, they want jala. You want more? Jala, they want jala, jala, they want jala. Jala, jala. Her var det bordans og mye jalla, litt for mye ifølge noen. Er dette et Kypros du kjenner igjen, Ola? Jeg har aldri vært på Kypros, men jeg har lyst til å besøke etter dette her. Ja, så det funker jo. Ja, det funker absolutt. De der bilene med appelsinene, det er så teit. Det er herlig. Jeg liker dette her kjempegodt, jeg. Ja. Ja, det er en ting jeg ikke liker med låta, og det liker jeg ikke generelt når artister sier sånn, vil dere ha mer? Ja, Do you want more? Og da tenker jeg, nei, jeg vil ikke ha mer. Det er noe sånn skremmende, og bare gi oss mer, Ja. tenker jeg. Men jalla betyr jo mer. Så hun hadde ikke tenkt å si you want more, hun kunne bare Sagt jalla. Jalla. Ja, for så vidt. Da jeg hørte den her for første gang, så tenkte jeg nei. Dette her har jeg hørt 10 000 ganger før. Ja, men hva skjer når du begynner å forandre mening da? Det er noe med det. Det er som kypriotisk K-pop. Der du liksom får masse forskjellige sjangere smelt inn, og til slutt så liker jeg det elementet. Plutselig vil du ha mer! Plutselig vil jeg ha mer. Plutselig så, do you want more? Yes! I want more. Ja, takk. Gi meg mer. Og det jeg synes er så hyggelig, at hun har med seg besteforeldrene i denne musikkvideoen. På torget der så er de med. Altså, Nanna og Nuffe fikk lov å delta og klappe fram barnebarnet som danser på bordene. Kevin, var det noe for deg? Det her med at den vokser hver gang, det skjer ikke alltid. Nei. For meg, jeg har hørt den nå flere ganger, men den jeg får den ikke helt. Hva er det? Det er at den føles, hvis man skal bedømme den ut fra at om den kunne vært en vinnerkandidat på en måte, og det er jo det alle disse landene prøver på. Det er det som er målet med å bli med, er å prøve å vinne. Og da synes jeg det er noe generisk med
refrenget spesielt. Altså, det er litt latskap der. Og så syns jeg også at hun prøver litt å være Shakira. Ikke sant? Med noen moves der. But she's not Shakira. Jeg tenker kanskje at du sitter nå og føler at hun har hofter som ljuger. For det har ikke Shakira. Sant? Det er det som skiller de to. Ja. En har hips don't lie. Ja. Hennes hofter de er litt sånn på tynn is når det kommer til Det er helt riktig. Og da kjenner jeg et lite kall her og nå, fordi det er vel ikke kun Shakira som har noen hofter som kan beveges? Se nå, dette kom som en tanke nå. Kan disse hoftene bevege seg? Se der, ja. Ja. Det var løst, men likevel kontrollert. Det var nok ikke et sjokk for mamma og pappa da jeg kom ut som homofil. Og nå går du? Nei, har du også? Hofteduell. Nei. Ljuger de hoftene her, eller? Dette er Ikke det, men Dette er veldig søtt at vi har to menn her som prøver å overgå kypriotiske. Se på meg da. Og det triste er at vi klarer det. Men Stian, nå skal du si hva du syns om Kypros. Ja. Jeg syns det er helt tullete at den låta her får masse kritikk fra sikkert noen gamle gubber i hjemlandet som klager litt på at de ikke liker det som kommer og som er nytt. For jeg syns det er dritbra, og det er en jækla bra poplåt. Ja. Og dette skal Kypros være stolt av. Ja, veldig. Ja. Vi kan gi ut noen poeng og noen kommentarer til Kypros. Ja, jeg tenker jo at jeg tviler på at det er de gamle gubbene som er så misfornøyd med dette bidraget. Jeg tror de syns det er helt topp når hun velter seg bak på appelsinlastebilen. Men jeg syns også det er så surmaga. Hold opp, da. Altså jeg skjønner kypriotisk kultur er mer enn fest og moro og sexy dame som danser, men dette her er jo åpenbart også et veldig humoristisk innslag. Altså, hvis ikke så hadde ikke den appelsinlastebilen vært med. Nei, jeg hadde tenkt å gi 10 poeng, og det står jeg ved. Ja, 10 poeng til Kypros. Stian? Jeg er enig med min kjære på høyresida. Det er 10 poeng. Vi begynner der i dag. Ola? Og jeg. Jeg er litt strengere, altså. Fordi det kan bli bedre. Men jeg tror kanskje om 2 uker så er jeg oppe på 10 selv. Men per dags dato, så kan jeg ikke gi det høyere enn 7. Jeg kan ikke gjøre det. Kevin? Jo, altså jeg må innrømme for meg selv at det er jo noe catchy der i refrenget. Uansett hvor enkelt det er. Så det blir en 6 fra meg. Ja. Ja, vi slipper til flere, vi og folkejuryen. Marie, vil du ha mer av dette? Ja, absolutt. Og jeg er enig i det som Stian sier og Ingeborg. At det er en fengende låt, det er en poplåt. Jeg blir glad, jeg synes det er gøy med dans, musikken er fin. Og det blir en 10 fra meg. God start på Kypros. Så skal vi ha noen tanker fra deg, Christer? Ja, altså, jeg synes jo dette er det beste Kypros har sendt siden Fuego i 2018. Jeg synes det er dritbra, det er catchy, og jeg er ganske sikker på at dette kommer til å eksplodere i Wien på scenen der. Du har dance break, du har de tradisjonelle elementene, altså hva mer er det å be om? Det blir en 12. Oi! Kveldens første. Ja, Lise, følger du opp 12-eren, eller går du litt ned? Ja, det skal det. Ja, vi får se. Ja. Jeg lar meg fenge og elsker låta. Jeg blir gjerne med til Kypros. 12 poeng til meg. Ja, 10-12-12. Dette slår jo veldig godt an. Hva sier du, Jim? Nei, jeg liker også veldig godt låta. Jeg har lyst til å danse den her. Altså, selvfølgelig, jeg holder igjen litt, fordi nå som jeg har sett hips på scenen her, så er det vanskelig å gi en 12 til bidraget, men 10, og så får dere et der. Ja, det er sterkt. Altså, da takker vi for innsatsen og gir Kypros 77 poeng sammenlagt, som er sterkt. Meget sterkt.
Meget sterkt. Neste land ut er Israel, og de har en litt annerledes måte å kåre vinner på enn andre land. De finner nemlig sin representant gjennom en coverlåtkonkurranse, så det er nesten litt sånn stjernekamp på en måte. Så folket stemmer da ikke på låt, men kun på artist, og så finner de låta i etterkant. Og han som gikk seirende ut i år heter Noam Betan, eller Bettan da, ikke ulikt vår Bettan. Det er helt likt da. Født og oppvokst i Frankrike, så da er det naturlig å blande litt fransk inn i teksten også, i tillegg til hebraisk og engelsk. Så her får du Michelle for Israel. Ja, det var årets bidrag fra Israel. Hva tenker du om dette, Ingeborg? Jeg tenker at jeg har grudd meg litt til å bedømme Israel. Jeg tror jeg er ganske mange som sitter i dette panelet gjør. Men jeg har bestemt meg for, etter å ha gått mange runder med meg selv, at i en verden som er så mørk til tider, at jeg blir helt matt, så synes jeg Eurovision er verdt å kjempe for. For meg betyr det masse, det vet jeg det gjør for så mange, så jeg vil kjempe for at Eurovision skal bestå, og at musikkgleden og mangfoldet og den samlende rollen som Eurovision tross alt har, den er viktigere enn alt annet. Så derfor så skal jeg nå prøve alt jeg kan å legge storpolitikk til side, for det er det nok gubber i verden som bruker all sin våkne tid på, og tenker på musikken. Det har jeg bestemt meg for. Og hva tenker du om musikken? Jeg tenker jo at det hadde vært lettvint for oss i panelet hvis Israel hadde sendt noe dritt. Men det gjør de aldri, altså. De sender aldri dårlige låter til Eurovision. Det er helt åpenbart at det betyr masse for dem, at de leverer kvalitet til den scenen, og det gjør de den gangen her også. Han synger utrolig bra. Så velprodusert og smooth hele låta. Det er nydelig med fransk, det er smart å ha innslag av hebraisk. Altså det er en komplett poplåt, laget på best mulig vis, tenker jeg. Men det å bruke flere språk, tenker dere at det er spekulativt, eller er det sånn, oi så flott, for det er jo også for å mange land bruker det for å knytte seg stemmer, eller nevner andre land i teksten og sånn, som et lite frieri da. Det er litt kokett. Altså, det er sånn å se på meg, jeg kan ting, som jeg ikke liker så godt. Fordi jeg liker enten så liker jeg å ikke forstå teksten i det hele tatt, eller så liker jeg å forstå noe. Når det kommer til Israel, så er det selvfølgelig vanskelig, men jeg har en lang historie med å skille kunstneren og kunstverket, og det kan man jo gjøre her også. Det er alltid vanskelig når man liksom kan så mye om kunstneren som man kan, da, og landet. Og det er problematisk hvis låta også handler om noe som man er litt redd kunstneren også mener, sånn som i fjor, da det var dette New Day Rising, var det den het, som var litt sånn at det føltes litt rart og litt ullent. Men i år så høres det ut som at han er veldig glad i Michelle. Og det er sikkert et eller annet bak der også, men ut fra det jeg kan lese av teksten, så er det sånn, han er glad i Michelle, han. Og da tenker jeg at det er en ganske fin låt. Ja. Og jeg liker Bare den godt. før du sier det der, for jeg har et problem med det, for at Michelle, det er mora mi han snakker Ja, om. ok. Det er litt vondt for meg, da. Det visste jeg ikke. Det setter jo låta i helt nytt lys, Ja. og da kan jeg ikke skjelle kunsten og kunstneren lenger. Så jeg synes det er en god låt. Ja. Blir litt kjedelig etter hvert, jo mer jeg hører på den. Men 8 poeng får den fra meg. Altså. Ja, du gir 8 poeng. Ja. Stian, hva tenker du om låta? Og sleng på noen poeng også. Ja, jeg kan slenge på noen poeng, og jeg kan tenke for kjapt om Israel sin deltakelse. For meg, da, som er en artist som har lyst til å være med på MGP hvert eneste år, så har jo det her liksom drept litt gleden for meg, og det å bli med av rett og slett sånn du hiver deg inn i noe, og så er man superetablert, eller jeg føler meg som en superetablert artist nå. Du er superetablert. Ja, Det er takk. du. Men da må jeg også forvente å få litt kritiske spørsmål for hvorfor jeg har valgt å gjøre som jeg gjør. Og for meg som er superkonfliktsky, redd for å si noe feil, redd for å bli blandet inn i storpolitikk som man kanskje ikke hadde som intensjon, så synes jeg, da blir det til at da velger jeg heller å på en måte avstå. Det tror jeg gjelder mange av mine artistkollegaer, og det er akkurat det synes jeg er kjipt. Altså. Så det var min tanke om Israel i Eurovision, men låta er jo som dere sier, det er jo et jækla bra håndverk. Da. Ja, jeg fikk 80 fra Olav her. Jeg skal få en 7 fra meg. Ja. Ingeborg? 8 poeng fra meg også. Ja. Kevin?
Jeg lander på en 7. Ja, ganske jevn dur her i panelet. Da hører vi på folkejuryen, og hva tenker du om dette, Marie? Det jo en god låt, men det henger meg litt opp i dette med Michelle, for at jeg får ikke så mye sympati for denne mannen. Jeg tror det noe bak dette kjærlighetsforholdet. Og som ikke bra? Ja, at det liksom, har det vært noe her, ikke sant? Det noe røde flagg? Jeg tenker at han skal liksom ha en tilbake, og så, nei. Så det blir en 4 fra meg. Nei! Firefingeren der oppe. Krister? Nei, altså, jeg liker at Israel har kommet tilbake i en litt sånn up-tempo-landskapet som jeg egentlig kjenner de fra før. Jeg synes det en fin låt, kanskje litt flat, og man må bedømme låta for det han så det blir en 5 fra meg. Ja. Og Lise? Ja, jeg synes at låta god. Jeg elsker det klappeopplegget. Jeg synes det litt sånn gøy. Digger at han synger på 3 språk. Veldig glad i språk. Så starter de å synge på morsmål. Så skjønner man jo noe, og skjønner absolutt ingenting av i hvert fall det hebraiske. Men det blir 8 poeng fra meg. 1 8, og så Jim helt til slutt. Ja, nei, jeg synes jo Israel vanligvis leverer godt når de leverer balladene, og har elsket det tidligere. Nå synes jeg at den her blir litt sånn, den vil for mye. Det mye klapping der, den der, ai, ai, ai. Og så det blir litt for mye blandet i en mix. De kan bedre Israel. 5. Og med 5-eren fra deg så lander Israel på 52 poeng herfra. Og vi skal nå videre til Tyskland, og dette jo et land som har gitt oss både Oktoberfest, Boney M og arbeidsleir. Men nå skal lista utvides, for nå skal vi også få Sara Engels. Da var vi ferdig med Israel. Vi har med. Da dudrer vi på Tyskland. Og titelmessig så går hun for en gammel klassiker i Eurovision-sammenheng, nemlig ild. Altså det har vært så mye brann og ild og flammer opp igjennom. Vi blir liksom aldri lei, eller gjør vi kanskje det? Her Fire fra Tyskland. Stop denying, lying, no lying, lying no more. Boy, I'm out of your league. Nonsense what you've been doing to me. Just know that I could take my revenge. I could go out with all of your friends. I can fake it till I make it, but I won't. If you crave it, you can take it, but you don't. I don't want it, I don't need it, and I want it, you repeat it. You just play it till you break it and it's blown, blown, blown. I'm on fire, fire. You're a liar, liar. Stop denying, lying, no lying, lying no more. Like a vampire, you act and come out the night. Stop denying, lying, no lying, lying no more. I'm on fire, fire. Stop denying, lying, no lying, lying no more. Det var Sara, det. Pyroman fra Køll, som vi sier. Ja, men altså, du setter jo fyr på det meste der. Kanskje også deg, Stian? Satt litt fyr på meg, Ja. litt. Hva det du likte ved Fire-bidraget til Nei, altså det som litt skummelt da, når du skal, det jo lett å sammenligne med den klassikeren da, ikke sant? Fuego. Det dessverre sånn, og det er liksom hoppe etter Wirkola. Samtidig så synes jeg at Tyskland nå har tatt et stort steg i rett retning. For det her jo fengende, og selv om jeg lot meg irritere med en gang, at det liksom, ok, det minte meg litt for mye, men så blir jeg revet med, og jeg synes det kult, og jeg synes Tyskland her et av de beste bidragene på lenge, sånn i min bok i hvert fall. du sånn som også blir fascinert av flammer og synes det litt sånn gøy? Altså, jeg driver jo et pyroteknikkfirma. Det stemmer. Jeg hadde glemt det. Og en gang jeg var liten, så tente jeg på 3 dassruller på do hos besteforeldrene mine, så brannalarmer og alt gikk, og holdt på å brenne ned hele huset. Så ja,
Jeg er fascinert av flammer. Ja, selvfølgelig er du det. Altså, du er en dorull unna å være pyroman. Det er jo Kanskje jeg er litt roman. Ja. Altså, de sendte jo Fire også i 1978, som da var på tysk, da. Men hva tenker du om bruken av ild og flammer i Eurovision og i dette bidraget her? Jeg skal svare ærlig. Ja. Jeg bryr meg ikke. Nei. Hun starter låta med 'Boy, I'm out of your league', og jeg tenker nei, det er du ikke. Sitter Du trebarnsfar skal ned på ligaen min. Altså, det er 5. divisjon på begge oss. Og det er der vi er, og der skal vi ligge og vake. Nei, jeg blir ikke imponert i det hele tatt over noen ting som helst. Jeg tror den er lagd av AI. Det høres sånn ut. Kevin? Nei, altså dette er litt vanskelig for meg, fordi jeg hører det du sier, er på liksom litt enig med det og sånn, men så blir jeg liksom revet med også. Ja, Jeg synes, hvis jeg tar henne da, i motsetning til hun som jeg snakket om i stad, med hoftebevegelsene, Ja. hun her synes jeg liksom, hun fullfører dansebevegelsene, hun eier låta, jeg liker jo sånn hairflipping og sånn, med Beyoncé-aktig. Så jeg kan ikke noe for det, men jeg Det er guilty pleasure. det er noe guilty pleasure over det. Så ja, jeg er mer positiv enn deg, da. Men spesielt tysk er det vel ikke, eller? Nei, du skal ikke kimse av liksom, tysk dansemusikk. Det er ikke utysk, men det er klart Men hun er et utyske. Nå var du god. Ja, men hadde det ikke vært gøy hvis den var på tysk? Jo, jeg syns jo det. Som en som er litt glad i tysk språk, helt på ekte, så syns jo jeg alltid det er morsomt når de synger på morsmålet. Men jeg òg får sånn veldig guilty pleasure av den her. Den er sånn når jeg håper at ingen ser meg, så danser jeg sexy på kjøkkenet sånn at det knaker i knærne. Men jeg er jo flau over at jeg liker den så godt som jeg gjør. Jeg skammer meg litt, fordi den er litt AI. Det er litt AI-preg på den. Ja. Men så blir jeg litt sånn Jeg blir satt litt fyr på, jeg òg. Vet du hva? Kan godt hende jeg også kommer til å like dette etter hvert. Men per nå, nei, hun og jeg er i samme liga. Vi er langt nede. Ja, og hva blir det poengmessig da, Ola? Det blir, i og med at barna mine kommer til å se på dette her, og man må være snille med hverandre, 2. 2, ja, ok. Kevin? Ja, det blir en 7-er. Ja. Jeg gir også 7 poeng til Tyskland. Ja. Stian? 7 poeng fra meg også. Ja, ikke mer, selv om det var flammer som du er så glad i. Ja, men det ble 7. Ja, jeg skal ikke teste deg på det. Vi skal plusse på poengene fra folkejuryen. Da skal vi ha noen tyske poeng fra deg, Marie. Du, det her likte jeg veldig godt, og som du, Kevin, sier, den her vokser litt på meg. Jeg synes det blir bare gøyere og gøyere og gøyere å se. Så det blir en 12er fra meg. Christer? Nei, altså, den har jo egentlig det meste jeg liker. Den har jo dance break, den har jo på en måte alle de tingene, men det er litt sånn wannabe Kypros-opplegg jeg føler Tyskland holder på med. Men ja, jeg blir revet med, så det blir en 8er. Ja, sterkt. Og Lise, du elsker jo originalspråk, irriterer deg sikkert litt at den ikke er på tysk. Ja, akkurat. Jeg skulle til å si hadde jeg sunget på tysk, så hadde det blitt full pott. Men jeg elsker pyroen, jeg elsker dansinga, jeg elsker damer. Det er helt topp, kommer i kjempegod stemning. Det blir en 10er fra meg. Ja. Og så, Jim, de gjør det jo ikke så veldig bra i denne konkurransen. Tyskland har jo vaka langt nede på tabellen lenge. Hvordan tror du det går i år? Nei, altså jeg synes jo Stian lagde et godt bilde. Jeg tror det brenner litt på dass for Tyskland, rett og slett. Jeg vet ikke om det er sexy kvinner som gjør at jeg er litt sånn off på den her, fordi det er ikke helt min kopp te. Men jeg synes at den her prøver for hardt å være noe den ikke er, og den er ikke slow-mo, den er ikke fuego. Den er 4 poeng. Ja, takk Gud. Og sammenlagt så blir det da 57 poeng til Tyskland og Fire. Og nå skal vi videre til Albania, som i år stiller med låta Non, som betyr mor. Og ideen til denne, den kom i en drøm. Altså artisten Alice, han drømte nemlig ordene Goodbye, mother. Og i stedet for å fortelle om jeg ser bare at det synes du er greit fnisete, fordi at i stedet for å fortelle om drømmen sin, som fort kan bli veldig kjedelig for de rundt, så skrev han heller en låt. Og resultatet er en ganske sår historie om en mor som står og venter i døra på sin sønn, sunget av en sønn
som forhåpentligvis kommer hjem til avtalt tid etter Eurovision. Her er Albania. Zemra på dem, låten med sitt poemon. Też pohitni, do czoni pak, do haroheni, projet mot miredi. Sheshun met mave hadritarene aspush, no kashtab du, marstroj për tjet divanan tak, bajza aspush spërgjigje. Sen din pan var sommersid Nanaka med breeze. Ja, det var årets bidrag fra Albania, og så et tekst om å så vente på noen. Her en sønn da, Olav? Jeg er månebedotten over den låta her. Da jeg fikk vite at jeg skulle være med på dette her, så tok jeg de låtene vi skulle høre, satt de på en spilleliste og gikk ut for å løpe, fordi jeg er i midtlivskrise. Så kom jeg til denne låta, og altså jeg merket bare at brystkassa mi hevet seg noe betraktelig. Plutselig så løper jeg ikke på hælene, jeg løper på tærne. En nabo kjørte forbi, han rullet ned vinduet og sånn, «Olav, du er en stolt kar», sa han. Og jeg bare, ja, jeg er det. Jeg er en stolt kar. Jeg fikk en voldsom energi. Ja. Jeg elsket det. Og det fortsetter jeg å elske. Jeg synes det er helt strålende levert. Og det er Ringenes herre og løvenes konge, det er Nazgul som kommer inn flyvende, det er Simba som blir tatt opp, det er alt sammen det skal være. Kjempefint. Jo, men det er et eller annet jeg kjenner jeg blir gira av å høre deg snakke. Ja, ikke sant? Jeg kan kjenne på det samme. Det er et eller annet liksom, Jens Stoltenberg da, mens han fortsatt var NATO-leder. Hvis han hadde ringt meg og så hadde han sagt sånn, nå er alle i Norge døde, og det er opp til deg å redde nasjonen, Kevin. Du trenger ikke redde nasjonen når alle er døde. Så setter jeg på. Så får jeg en liten sorgreaksjon der, og så kommer den låta på. Ja, Jens. Jeg tar på meg oppdraget. For det er noe jeg kan med denne låta. Du aser opp. Ja. Vet du hvem jeg vil ha med meg i krigen? Det er Olav! Og hele manosfæren! Vi skal ut. Og samtidig, mens dere følte på dette, så hører jeg, det er hest i videoen! Ja, altså den treffer jo noe voldsomt bort på hjørnet her. Jeg kjenner jo varmen fra dere to. Den traff jo åpenbart noen strenger jeg ikke så komme i det hele tatt. Altså min liksom fattigslig begeistring over den låta er jo bare flau nå. Altså jeg er jo så glad, jeg synes det er kjempebra levert Albania. Det er en hest i musikkvideoen! Altså, det blir så stusslig da, sammenlignet med det testokjøret som er på hjørnet her nå. Men kort sagt, mine feromoner, eller hva det er jeg utstråler på hjørnet her, jeg sitter liten og sped, elsker det. Altså, sikkert for de samme grunnene som dere. Jeg føler at jeg også retter meg opp i ryggen. Jeg synes det er en så liksom svimlende mektig låt at jeg ikke klarer å styre gåsehuden på min egen kropp. Og det pleier jeg å kunne. Det er Nå er det så mye god kok. Vi må gi poeng, men Stian, du kan også noen ord om albanske bidraget og poeng. Jeg kan si det kjapt, som er gøy. Albania og Italia og sånne ting, de er jo en av få land som driver og har full liveproduksjon på sin nasjonale finale. Og når du ser den låta der live med fullt kor, fullt orkester, fullt band, herregud, det er fett. Og da savner jeg litt sånn fordums tid hvor det var vanlig også i finalen i Eurovision. Det er det dessverre ikke lenger. Men jeg hiver meg bare på resten.
Det vilt bra låt, og jeg elsker jo dramatiske balkanballader. Vi gir poenget da, når du så godt i gang. Ja, jeg blir en 12 fra meg. Rett til topps. Ingeborg? Jeg elsker det albanske bidraget i år, og det blir 12 fra meg. Jeg har 2 tollere derfra. Kevin? Ja, altså dette må bli litt. Jeg holder litt tilbake. 10. Ja. Ok, så det må bli 10. Olav? 12. Mandig toller. Ja. Da er vi spent på poengene dine, Marie. Ja. Det er en utrolig mektig låt. Bra stemme, med kor, strykere. Men den når ikke helt toppen etter min smak, men det blir allikevel en 8 fra meg. Ja, det er bra. Christer, hvordan opplevde du dette? Altså, det er en stor og mektig låt, og det er jo på en måte alt man kan like med en balkanballade. Jeg synes det er dritbra. Jeg får litt sånn Løvenes konge-moment som blir sagt her når jeg hører den låta. Ja, dette blir 10 poeng. 10 poeng. Lise, hva slags poeng gir du til Albania? Første gangen jeg hørte låta, så likte ikke jeg den. Så hadde ikke det momentet med den joggeturen der i hele tatt. Satt på bussen og bare tenkte, hva er det her? Så hørte jeg den flere ganger, tenkte, ja, det vokser på meg. Og så jeg den opptreden på scenen som Stian snakket om. Og da kom det blåserekke. Da er jeg solgt. Det er du 10 solgt poeng fra for. meg. 10. Jim, altså, Albania hadde suksess i fjor. Følger de opp i år, synes du? Ja, det tror jeg absolutt de kan gjøre. Og jeg er helt enig med det som blir sagt her. Jeg synes denne låta faktisk er karakterbyggende. Du kjenner deg større når du hører den, og han formidler den på genuint og ektefølt vis. Altså, jeg kjenner at jeg tror på det han synger, selv om jeg ikke kan et ord albansk. Altså, at man skal være glad i mammaen sin, det er jo flott, men at det er så bra. Så nei, det er klart, holder. Ja, dette her er stas for Albania, for sammenlagt så får Albania 86 poeng! Det setter jeg pris på. Det er høyest til nå. Og da er det bare å si oui, oui, for øyeblikket har kommet. Nå skal vi avduke årets franske bidrag, og det er vi jo alltid spent på. Og de stiller i år med en låt som tematisk er litt som Love is all around fra Love Actually. Altså det er en positiv sang om all kjærligheten som er rundt oss, hvis vi bare ser ordentlig etter. Og avsenderen er årets yngste artist. Her er 17 år gamle Monroe med sin opera for Frankrike. Quand tout s'illumine dans tout Paris, que les rues se vident, je reste ici. J'ai cherché ton amour dans tous les faubourgs, je chante tous les jours. Regarde-moi, regarde-toi, c'est ça l'amour, ça te foudroie. Regarde-moi, regarde-toi, c'est ça l'amour, tu ne seras jamais perdu. C'est ça l'amour. Chut. Il est partout. Chut. Il est là, là, là. Regarde-moi, regarde-toi, c'est ça l'amour, ça te foudroie. Regarde-moi. Ja, det er opera og stryk fra Monroe og Frankrike i år. Og Ingeborg, du har jo selv en sønn på 17. Er det ikke gøy å se hva de kan få til hvis de bare jobber litt? Altså, det er helt utrolig imponerende hva dere kan få til. Jeg går jo opp i høy C hvis han rydder ut av oppvaskmaskinen hjemme, så det er jo artig å se hva som er mulig å få til hvis du jobber riktig med dem. Men det er jo helt uvirkelig at dette er en 17 år gammel jente. Hun er altså et sånt rått
talent. At jeg blir nesten litt satt ut av det lille mennesket med den vanvittig svære stemmen. Nå det jo også noe med det franske språket, så jeg jo egentlig inhabil når det kommer til Frankrike, for jeg blir altså så blendet av det, hvor vakkert det alt som uttales på fransk, så blir det liksom 12 poeng fra meg. Ja, vi bør nesten oversette alt til engelsk, bare for å like vi virkelig låta. På en måte. Ja, jeg vet det, for når de sier det med regarde-moi, Du har jo mistet huet masse når det gjelder fransk språk. Jeg bør slenge meg på det du sier, Ingeborg, for vi blir jo veldig ofte begeistret for Frankrike. Veldig. Det noe med Frankrike, det akkurat som de kommer med bidrag hvor de oser sånn, vi prøver ikke å vinne. Det spiller ingen rolle for oss om vi vinner. Vi bare med det noe vi tenker kult, og da blir man litt sånn, akkurat som de litt hard to get. Ja. Så man får liksom lyst til å, de har coolness, de har språket og så, men så har jo vi brent oss ved, vi hadde ett år hvor vi hadde Frankrike som den endelige vinneren. Ja. Og så, Alle ga 12. Alle ga 12, og så kommer da livesendingen på Eurovision, fordi da må man jo synge live. Og så det da på droppet, så det og det var altså... Det var så flaut. Jeg var så flaut. Ja, det var så pinlig. Men hvis dette sitter vokalt live, så det... Altså, da blir det farlig. Men du sier at Frankrike kommer med noe hvert år som sånn, vi trenger ikke vinne, vi så kule. Jeg synes ikke de gjør det i år. I år så kommer de med noe som har funket 2 år på rad. Altså, det har vært noe sånn opera i Sveits, det var opera i fjor, og så skal vi bli opera i år. Ja, det godt poeng. Det too much too late. Men vil du være han som sitter her og hater en 17-åring? Hun har ikke opplevd livet ennå. Hun må ha noen harde realiteter slengt i fleisen av noen, og det kan være meg. Hva sier du, Stian? Jeg hiver meg på Olav her. Altså jeg synes at den veldig i samme gate som JJ i fjor. Og så synes jeg synes også det grisefett, men det litt sånn der, nå hun jo 17 da, og det var jo til hennes fordel at hun så ung og klarer å levere det. Samtidig så synes jeg det blir sånn den skal vise hvor sinnssykt flinkt alt kan være. Altså det liksom sånn nesten første gang jeg trekker noen for å liksom på en måte være så over the top. Nå skal vi gjøre det her, og dra inn alle elementer av flinkisme. For det sånn vidunderunge, liksom. Ja, veldig. Men om det for mye elementer av gode ting. Vi bare bitre på hjørnet her, for vi tenker hva skjedde liksom? Hvorfor kan ikke vi få vidunderbarn? Det sant. Ja, vi sitter jo her. Jeg har gutt på 17 jeg også. Vi kan gi poeng til Frankrike. Olav, du kan sette i gang. Det jo sinnssykt bra. Det jo det. Men jeg lei opera. Det litt rart å si det etter en mann som sang veldig mye høyt i sted. Men 6. Ja. 6, ja. Kevin? 12, altså. Ja, det 12, ja. Du nikker. Ja, følger opp en lang, stolt og tidvis litt pinlig tradisjon herfra også. Det blir 12, ja. Det blir det. Ja, det skjer igjen. Ja. Det deilig å trekke noen for at de for bra. Det blir 10 fra meg. Ja, Marie, var dette noe som falt i smak hos deg? Nei, det gjorde ikke det, for jeg synes det en litt sånn slitsom låt. Jeg synes det for mye. Ja, jeg blir litt stresset av å høre på låta. Men hun får trekker opp fordi hun 17 år og synger bra nok, men det blir en 5er fra meg. Aha. Det litt strengt. Men det greit. Christer, hvor legger du deg? Nei, altså, jeg henger liksom med på introen og versene, og sånn, synes jeg kjempekult, men så kommer den operadelen, og det synes jeg bare gnålete, egentlig. Men altså, hun jo kjempeflink til å synge og sånn, så det blir en 7 for meg. Ja. Og Lise, du følger opp med... Det her falt ikke i smak til meg, da. Jeg synes at den masatt, som mine meddommere her også synes. På trøndersk så sier vi at vi klar. Det litt sånn som når du sliten, på en måte. Sånn klar, da. Ikke klar for en ny låt, på en måte. Men nei, jeg blir klar. 2 poeng. Jim?
Ja, da begynner jeg å lure på hvorfor denne folkejuryen sitter her. Fordi jeg er jo ikke enig med meg, men jeg er jo overbevist om at dette her er noe som kjemper i toppen. Jeg synes at hun er fantastisk dyktig. Og det handler om at låta er så god i seg. Og hvis hun leverer bare en brøkdel av det vi ser i musikkvideoen, noe hun kommer til å gjøre, for hun er god, så kjemper denne om pokalen. Det trekker litt fordi det er ikke helt på Voila-nivå, men 10 poeng. Ja. Opp igjen fra Jim der, og sammenlagt så blir det da 64 poeng til Frankrike. Og nå skal vi videre til Luxembourg, og allerede i tittelen så skjønner vi litt hvor vi skal, for låta heter Mother Nature, og da nytter det ikke med lakk og lær, for her skal det være luftig tekstil, bare føtter og ganske organisk. Og hvis du likte Only Teardrops som vant for Danmark i 2013, så er det godt mulig du klapper av denne her også. Deler tilfeldigvis også samme låtskriver, som da har skrevet både Only Teardrops og denne. Her er Eva Maria for Luxembourg. From the start, when all was fun and games, wasn't hard, but all good things can end. Back when I was younger, I planted a seed under the moonlight, and even when there's thunder, I go back when I wonder, from the ground to my skin, as I'm howling at the wind. Then my roots in the mud, and I lean my head back, let it out, let it in, letting go of all my sins. Then my roots in the mud, and I lean my head back. Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. I know that Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. Det var Eva Maria for Luxembourg. Altså, hun begynte faktisk å spille fiolin som 3-åring etter å ha sett Alexander Rybak på scenen. Det må man aldri glemme. Tenk den effekten man kan ha som artist. Og det er jo sikkert noen bleiebarn som begynte med øl og frossenpizza også, Stian, etter at de så deg i MGP. Jeg gleder meg til noen name-dropper meg, og sier at den ble fostret opp på frossenpizza og sånn. Men jeg synes det her er bra, men jeg klarer ikke helt å plukke opp det var akkurat som du kjeda deg bitte litt under dette bidraget. Ja, jeg gjorde det. Hun minner meg litt om, og det er egentlig ikke noe negativt, min ekskone har blitt veldig åndelig. Etter at du sa at du kjeda deg under bidraget? Nei, men ekskona mi kjeder meg ikke. Hun gjør ikke det. Jeg er veldig glad i henne. Nei. Dette er ikke noe negativt ment. Det var derfor du ble så lei deg da du så på denne ekskona. Nei, men du har blitt så åndelig i det siste. Ja, og veldig opptatt av naturen. Og det er bra. Det er bra. Men alle disse følelsene velter opp i deg da under bidraget fra Luxembourg, Mother Nature. Det har litt å bale med, Stian. Ja. Dette er jo den Stian vi kjenner og elsker. Ja, det er den Stian som skal anmelde låter. Det er den Stian som skal anmelde låter. Men hva tenker du, Olav? Vi må bare se, var du ferdig med det med ekskona? Det er noe veldig sånn sekterisk over disse greiene her. Da jeg hørte den først uten å ha sett musikkvideoen, så tenkte jeg, en ganske fin låt, og så ser jeg på henne, og så ser hun ut som et sektmedlem. Altså, det er noe sånn her, kom inn her, har du hilst på lederen vår, Joshua? Lederen heter alltid Joshua. Ja. Tilfredsstiller du ham seksuelt, du gir ham alle pengene dine, så får du svaret på naturen? Jeg blir litt redd når jeg ser henne, men jeg liker låta da. Men fy søren så mye den setter i gang dette her. For deg, Kevin, hva skjedde inni? Ingenting.
Det noe firmafest-vibber over det her. Jeg bare ser for meg sånn når sjefen for et eller annet, altså DNB har holdt tale, så sier han så det har vært tipp-topp tommel opp alle sammen, dere jobber bra. Og i år, som i fjor, så har vi bedt Ruth fra resepsjon. Nei, var det det du tenkte da du så henne nå? Ruth i resepsjonen på DNB? Nei, vet du hva? Og noe sjølhekla filler, så nei. Vi må bare nappe av seg skoene først, så det klar. Nei. Nei, vi må gi noen poeng til Luxembourg. Ingeborg? Ja, nei, jeg tenker jo det skjedde ikke så mye i meg som det åpenbart gjorde her. Jeg tenker at hun på en måte treffer tidsånden ganske bra, fordi det blåser en sånn spirituell vind over verden. Folk ekstremt opptatt av det åndelige. Horoskop har aldri vært mer populært. Damer i sånne hekseringer på Nesodden og holder på. Sant? Kraften i underlivet skal brukes til et eller annet som den ikke har blitt brukt til før. Nei, dette blir for vet du hva, Olav, du sa sekterisk? Ja. At hun prøver å lokke folk inn i sekten sin for å bli kjent med Joshua. Du vet at Joshua sannsynligvis ser litt ut som deg? Ja. med helskjegg og vennlig blikk, for det sånn de lurer deg inn. Nei, det blir nok ingen seier på Luxembourg i år. Jeg føler det en tapt mulighet, fordi jeg synes det smart å trekke inn det spirituelle, som veldig mange opptatt av, men så blir det bare ikke interessant og bra nok. Nei. Ga du poeng? Nei! Ikke begynn på poeng. Ikke begynn på poeng enda, nå vil jeg fortelle litt om ekskjæresten min. Herregud. Nei, nå må det oppsummeres. Det har blitt sagt veldig mye. Det har blitt sagt veldig mye. Og nå skal det oppsummeres med poeng. Vi kan begynne med deg, Kevin. Poeng til Luxembourg. 1 point. Ja, ok. Olav? Det den eneste låta som har gått på repeat i hodet mitt siste dagene, så 10 poeng. 10 poeng. Ja, altså, jeg sa ikke at jeg ikke likte sekten. Nei, jeg sa bare at hun lokker meg inn, og det gjør hun. Jeg ligner på Joshua. Gøy twist. Ja, det var gøy twist. Ingeborg. Og dette var veldig forvirrende og gøy på samme tid. Jeg gir Luxembourg 7 poeng. Ja, Stian? Det vilt i dag. 7 poeng fra meg også. Det du og jeg. Da skal vi få dommen fra Marie. Ja, det blir litt kjedelig. Jeg har allerede gjespa litt. Men det trekkes opp fordi hun spiller fiolin. Det synes jeg veldig gøy, og litt gøy med noe trær og noe greier i bakgrunnen. Det blir litt... Så det blir en 5-er. Såpass kan jeg strekke meg, men det det, altså. Ja, det fint. Og raus tydeligvis, ut fra utgangspunktet. Krister? Altså, jeg synes det bra, og jeg veldig begeistret for den fiolinen, akkurat som mine sidekamerater. Veldig bra. Så den blir 8 poeng fra meg. Ja. Og Lise? Ja, jeg blir også litt sånn klar på en annen måte av den låta her. Den litt kjedelig, men det trekker opp med at hun kan beherske et instrument, så det går opp til 4 poeng fra meg. Ja! 4 fra Lise. Jim, du har jo sett henne live også? Ja, og hun overrasket meg veldig. Hun kan jo synge. Og hun har altså en karisma som bare går igjennom, og hun litt sånn kom til meg, kom til meg. Ja, da. Og da gjør jeg jo det som jeg blir bedt om, så det blir 7 poeng. Sammenlagt så ble det da 49 poeng til Luxembourg, og lykke til videre. Før vi oppsummerer kveldens bidrag, så gjenstår det 1 låt. Og da skal vi til russiskfødte Jiva, som nå skal snu skuta for Aserbajdsjan. For de dro hjem fra Basel i fjor med det verste resultatet de har hatt i Eurovision noensinne, som var sisteplass i sin semifinale. Så i år så satser de trygt med en klassisk ballade. Låta Just Go ble plukket ut internt av kringkaster. Så hvordan dette kommer til å se ut på scenen, det vet vi ikke. Men hvordan det ser ut på stranda i Baku, det skal du få se nå. Her Aserbajdsjan. I carried your love inside my heart.
stay. You said our fire would never fade away. Your name was my dream at night. Your name when I saw the light. Oh, I was yours all the way. But now I see through your disguise. The truth is burning in my eyes. Go, I don't love you anymore. Go, without you I'll shine. You know I'll erase you from my soul. Go, I don't wanna see your face. Go, no more tears will ever flow. I'm begging you, just go. You said we'd be forever side by side. You said our love would never die. But you fooled me once again. You played your little game, you burned the faith. Ja, det var Jiva og Just Go som egentlig var det Europa sa til fjorårets gjeng fra Aserbajdsjan. Sendte de hjem, og det var mye stressrøyking. Vi bodde på samme hotell som dem, så det var jo voldsomt i press. Så de ønsker jo å komme seg lenger i år. Tror du det er muligheter der, Kevin? Tror ikke det. Nei. Det er en ny hjemreise. Ja, jeg tidlig tror det, og sjekk det er ingenting. Altså, hun er flink. ut. Hun synger bra. Det gjør hun, absolutt. Men makan til stillestående låt. Den går og går uten noe utvikling. Det er akkurat som produsenten har tenkt at her er det nok hvis vi bare finner en linje hvor du får vist den fine stemmen din, for det har hun. Ja. Men det er ikke nok. Fordi at den står og stamper og går aldri av gårde noe sted. Så jeg kjeder meg maksimalt. Ja. Men låta er jo ikke krise. Den er bare så dørgende kjedelig, og jeg tenker at det av og til kanskje er noe som heter å spille for safe, da. For her har jo kringkaster selv valgt ut noe, for de tenkte at det vi gjorde i fjor, det funket ikke. Nå må vi være sikre på å gå videre. Nå safer vi maksimalt med solid vokal, godt produsert, og så blir det så kjedelig. Og hun vant jo The Voice of Aserbajdsjan i fjor, ikke Hun sant? synger så fint, så det er jo ikke tar det, men det er altså, det blir så snork. Ja. Ja, Stian, er du med på snorkekoret her? Jeg tror jeg er påvirket første året som jeg er med her og bedømmer låter, hvor jeg ikke er i en eller annen sånn kjærlighetssorgfase. Ja, så du føler ikke så mye? Nei, jeg føler ikke så mye lenger. Så hvis jeg legger godvilja til, så er jeg litt i kjærlighetssorgfase. Ja. Litt sånn. Ja, men hun har fått barn med en annen. Så det toget har på en måte gått. Har du det? Er det dette som skjer når man bruker denne jakka? Fordi nå ble... Få den av deg. Ja, nei, så derfor så jeg har ikke dem samme, for jeg har jo latt meg påvirke veldig av kjærlighetsballader tidligere på grunn av livssituasjonen jeg har stått i. Ja. Men den livssituasjonen står jeg ikke i akkurat nå. Du er en slags Eurovision Sturla Holm Legereid. Du har jo kommet med innrømmelser og avsløringer hvert eneste år. Men kanskje det er liksom Just Go er jo en fin soundtrack til livet ditt. At, ikke sant? Du må gi slipp på det der. Fått barn med en annen, den er grei. Og så durer du på alene med vektvest herfra ut. Ja. Det er godt oppsummert. God vår! Ja. Ja. Nei, men da kan du gi noen poeng, da. Det blir 6. Ja. Ja. Ja, 2 poeng fra meg. 3. Fordi hun er flink, så blir det 2. Ja, ikke sant? Det var veldig, veldig lavt, Aserbajdsjan. Hvordan rangerer du dette, Marie? Nei, det her var skuffende av Aserbajdsjan. Jeg har litt lyst til å gå og legge meg, men de får 2 da, for å stille opp med et bidrag, i hvert fall. Ja, er du enig her, Christer? Eller hva sier du? Dette er ordentlig drit, som vi sier på Sørlandet. Det er absolutt bånd i bøtta. Altså, de kan bare, jeg skjønner ikke hva de har tenkt med, egentlig. De var bare nærmest til Eurovision som vi bare
tar en låt, og så ble det den låta der plutselig. De kan bestille billetten sin hjem, 1 poeng. Dette knallhard avslutning. Men alt kan jo snu seg nå når Lise slipper til. Du har trua nå. De får 1 poeng, og det for den kåpa som jeg synes var ganske kul på stranda. Jeg skjønner ikke hvorfor de skal ha kåpe på stranda, men det 1 poeng for kul kåpe. Hvis du velger å se den som en motekatalog, liksom. Ja. 1 poeng. Dette her knallhard tilbakemelding til Aserbajdsjan, Jim. Ja. Hva blir det fra deg? Nei, altså, det jo rettferdig tilbakemelding, tenker jeg. Fordi her har noen sovnet på jobb og tenkt sånn, vi bare sender det som vi lagde. Vi husker ikke helt hva det var, men det dørgende kjedelig det her. Og det jo litt rart at man velger å sende noe for å safe, og så velger man det som så intetsigende. For det føles som dette mye lengre enn de 3 tilmålte minuttene man har. Sorry, altså. De kommer seg ikke til noen finale. 2 poeng. Og sammenlagt så blir det faktisk bare 19 poeng altså, til Aserbajdsjan. Men applaus da! Den får man uansett for å delta. Og da har vi vært gjennom bunken, og nå skal vi avsløre kveldens plasseringer. Her ser vi lista, og ikke overraskende så det da Aserbajdsjan som helt nederst, før vi har da Frankrike på 3. plass, Kypros på 2. plass, og helt i toppen, altså Albania! Helt rett. Og ekstra stas det at Alice også gleder seg til adresseprogrammene og skal følge med. Har han sagt i forkant, så da kommer det virkelig til å kose deg med dette programmet. Og med det sier vi takk for i dag. Tusen takk til alle her som bidrar, spesielt deg, Olav. Topp type. Velkommen tilbake en annen gang. Og til dere i salen, og ikke minst dere der hjemme som har sett på. Så gå og lev litt da. Så ses vi igjen neste uke. Ta vare, og takk for i kveld.